En pasient blir testet for høyt blodtrykk. En av lidelsene som gir forhøyet risiko for alvorlig sykdom av koronaviruset. Totalt anslår nå Helsedirektoratet at så mange som 1,6 millioner nordmenn er i denne risikogruppen. Vi er en befolkning med en del eldre mennesker. Det er mange som er over 65 år, og i særdeleshet over 80 år. Og så har vi mange mennesker i Norge som har hjertekarsykdommer, kroniske lungesykdommer, kreftsykdom og andre sykdommer som faller innenfor denne gruppen. I tillegg er diabetikere en særlig utsatt gruppe, mener de. Man tror også at personer som røyker og er svært overvektige har større fare for å bli alvorlig syk. For de aller fleste, også i risikogruppen som får denne smitten, så kommer det gå bra. Men de har en høyere risiko for å bli alvorlig syke og dø, og derfor må vi også beskytte de ekstra godt i denne tiden. Nå kommer helseministeren med nye, utvidede råd spesielt til denne gruppen, for bedre å forebygge smitte. Blant annet å være hjemme så mye som mulig, og i hvert fall hvis du har symptomer på sykdom. Unngå steder mange mennesker samles, unngå offentlig transport, og be venner og familie varsle før eventuelle besøk. Ikke møt andre hvis de har vært i utlandet nylig, eller vært syke. Det er viktig at en nå går inn på Helsedirektoratet sine hjemmesider, eller helsenorge.no, og ser om man er i risikogruppen og følger de rådene som er der. Det presiseres fra helsemyndighetene at det særlig er eldre personer som har disse risikofaktorene som er mest utsatt for å få alvorlig sykdom.